laget en podcast med Villmarksliv der vi snakket I 2 timer og ikke tok opp. Ja, det trist. Han beklager det, så sier jeg for min del Halvar så spiller det ingen rolle. Men vi gjorde det bare på nytt igjen. Ja. Da skal vi se. Da begynner det å gå seg til. Nei, da sitter jeg jo her med deg, Bengt Are, var det? Bengt Are Barstad, ja. Ja. Trønder har et turprosjekt som heter 2000 dager ute. Det sikkert en god del som kjenner meg fra tv-seriet på Naturkanal 1. Jeg filmer jo alt underveis. Og der vi sitter nå da, her passerte jeg på tur nordover I 2021, 26. mai. Og så har jeg hatt en overvintring I Finnmark. Og så I vinter da, mørketida den sesongen her, så har jeg logget I Junkerdalen Nasjonalpark da, med Balvatnet. Sulit hjelma. Og nå da, rundt påsketider, så forflytter jeg meg hit da, til Beiarfjellet og forbereder meg på å kjøre videre sørover da. Følg snøen helt til det blir vår sommer igjen. Ja, jeg skal ærlig innrømme at jeg møtte deg jo når vi stakk innom her på påskepatrulje med Røde Kors. Ja. Jeg har aldri hørt om deg før. Nei. og, det bare bra. det liker vi. ja, det... Jeg var litt som om jeg skulle si det eller ikke, men jeg hadde mistanke om at den kom den reaksjonen. Og så har jo jeg hatt det podcastprosjektet, det begynte jeg å tenke på allerede før sommeren. Mm. Men så hadde jeg lugget på vent, og når jeg møtte deg her oppe, så tenkte jeg, han der karen, han tror jeg lar seg utnytte. Så... Ja, ja. Det lett å be på sånne ting. For det første så jeg jo helt alene hele tiden. Jeg har jo tilbringt... Nå jeg vel på 1512 dager, og da har jeg tilbygd all tid ute, I telt eller åpen himmel. Ja. Så startet jeg I Gutelia egentlig da I 2019, og så har jeg beveget meg nordover til Finnmark, og nå da på tur sørover igjen. Ja. Så jeg jo utelivsmann, og det lett å be når jeg treffer folk da. Jeg jo mye alene, så da det jo greit å få litt input, for det en godt bra spilling en podcast, ja, det bare trivelig. Ja. Ja, men det bra. Og så podcasten da, jeg valgte å kalle det en tenktrykktal. Jeg vet ikke om du kjent med det begrepet fra forsvaret. Nei, hørte ikke. Nei, det var jo luftforsvaret. Det var ikke mye sånt der. Ja. Nei, det rett og slett et begrep for, som at man, før man går på sambanen, ja. Så man tenker seg om. Ja. Så skal man trykke inn klypa og være sikker på at den sender. Ja. Og så skal man prate. Ja. Og grunnen til at jeg kalte den det, for at jeg har ikke bestandig vært så flink å liksom tenke meg om før jeg pøser ut med ting. Så derfor ble det tenktrykktal. Så det ikke en forsvarspodcast da, men mange har jo en relasjon til det begrepet. Ja. Jeg lever jo på mange måter etter det begrepet, for både I forbindelse med den kommunikasjonen som jeg foretar meg med andre og med hundene og meg selv, så prøver jeg å tenke gjennom ting. Nå har jeg vært såpass lenge på tur og har jo spilt inn mange podcaster og vært mange intervjuer. Så jeg har på mange måter tenkt igjennom de fleste spørsmålstinglingene oppe I hodet. Da. Det blir jo mye tankevirksomhet når du sitter alene I teltet. Så jeg sitter og filosoferer en del. Så det å tenke før man snakker, det kan ofte være viktig. Det kan også være lurt å tenke før man handler også, veldig ofte. Og noe som jeg har brukt aktivt I mange år egentlig I forhold til når man I litt farlige situasjoner. Jeg prøver å ha suttet og tenkt igjennom en del av de scenariene som jeg kan komme ut for da. Sånn at hvis jeg kommer I det scenarioet så har jeg på mange måter ikke en plan I hodet, men jeg har I hvert fall psykisk kanskje forberedt meg litt på at ja. Det kan jo være alt ifra at jeg får skade på hundene. Jeg var jo på sjøen en hel sesong og seilet en nordlandsbåt, og der tenkte jeg veldig mye, hva gjør vi hvis vi velter med et fjord, eller ja. Så det at man tenker gjennom ting både før man prater og før man handler, det kjempelurt, tror jeg. Ja, det absolutt. Og så var det, jeg prøvde å spurte liksom kjenningen av hva jeg skulle prate med deg om. Og han ene kom bare med spørsmål hvorfor han ikke har strihår og forster. Og det veldig enkelt. Jeg kom til å ha brukt mange strihår og forster. For det forskjellen mellom en Alaska Husky, det forskjellen mellom Alaska Husky og andre polarhundraser. For det første så det rene blandingshunder. De avlet på helt annen type egenskaper enn hva en strihår og forster.
Men Stiara forstjern kan ha benbygningsproblemer. Det kan for så vidt Alaska-huska nå, men de problemene er mye mindre. Ja. Så er Alaska-huska nå mye hardere i hauet. De er sterkere. Nå har ikke jeg tatt Stiara forstjern, så nå er det mulig å snakke med bort her. Men det er et uttrykk da, som heter at du har ikke hatt hund før du har hatt husky, Alaska-husky. Ja. Men jeg kunne ha hatt Stiara forstjern. Jeg kunne ha hatt grønlandshund. Jeg kunne ha fôret med golden retriever, men sånn som vi som lever ut hele tiden, når du kom hit nå så det, nå har vi løpetid, det har vært slåssing, ja. Store skader. Så det kan hende at du har fått problemer med sånne reinraser hunder da. Jeg har jo enda ikke vært dyrlegen med dem, vi fikser stort sett alt selv. Så men Stiara forstjern, jeg hadde opp til vurderingen om jeg skulle ha hatt en sammen med jegeren min da, for da har du hatt en god jakthund i tillegg. Ja. Ja. Så han ene du møtte her på påskepatruljen, han har jo en blanding mellom strihåret og høstski. Ja. Så den trekker jo som et uvær, så når vi skal gå spor med han, så tror jeg vi kan stå på miniski etter han. Ja, ja, ja. Det er jo kjappere Stiara forstjern, så hvis du tenker den som kjører sprint med hund, så er det jo Stiara forstjern absolutt å foretrekke. Men hvis du tenker over lange distanser, så gruser nok huskyene de fleste rasene i dag, da. Ja. Og så videre til det med spørsmål. Så en annen jeg snakket med, hun sa du det her med mental helse og tur. Altså, ja. Hvor viktig det er, og det har jo vært mye fokus på. Jeg har hørt et par podcaster med psykologisk sovepose og sånn. Mm. Et fredig spørsmål jeg har er jo, er vi ikke lei av friluftsinfluensere nå? Jo. men det jeg tenkte jeg skulle lande på kanskje da, hvis du synes det er greit, det, spør deg, hvilke spørsmål er det ingen andre har stilt deg? Som ingen annen har stilt meg, tja, si det. Jeg har fått stort sett det fleste av spørsmål. Ja, si det. Som ingen annen har stilt. Sissel, har du noen gode forslag? Jeg vet ikke, for de har egentlig vært ganske flinke til å stille spørsmål, også, men så... Samtidig så er det det som jeg sier selv hos Sissel, som har vært med meg en liten stund nå da, ikke sant? Det er det fjerde gangen du er med meg? Femte gangen, ja. Så selv hun som har vært med meg litt av det siste året, hun har kanskje problemer med å forstå det livet jeg lever da. Nå har jeg sett her, og det er litt kaldt, og så var jeg litt lei, for det var litt kaldt, og det var kaldt ut og tisse, ikke sant? Alt er jo tungvint når det er kaldt om vinteren. Så jeg tror kanskje det er dem som er mye på tur, de skjønner kanskje ikke hvordan jeg holder ut hele tiden. Jeg snakker litt om dere med den kontakten som jeg har fått til naturen og den naturkraften. Det er kanskje sånne ting som folk flest, selv om de er mye på tur, ikke forstår. Da. Men sånn mentalt sett så er det jo naturen som holder meg opp. Har jeg en jævla tung dag, så kommer det bestandig, skjer det bestandig en eller annen ting i løpet av dagen som gjør at hodet mitt kommer opp igjen. Ja. Det kan være artig fra at du ser sola igjennom i skydekket, ikke sant? Du får et fint lys. Det kan være at jeg ser noen ryper på nært hull, altså det kan være sånne små ting. Så rent psykisk så er det det som er min kjærlighet av naturen som gjør at jeg ikke blir gal i hodet, da. Ja. Og så tror jeg nok jeg vil anbefale alle som er mye ute til å anskaffe seg hund. Trenger ikke å være Alaska-husky. Kan godt være Stiara forstjern. Er det sånn at du er bare litt på tur, eller kanskje ikke bor sånn til at det passer å ha en sånn ordentlig turhund, så få tak i en Golden Retriever. Fantastisk turhund. Eller en Labrador. Ja, ja altså, det du sier der, det med, altså, jeg hadde et veldig tøft år i 2023. Og satt liksom og så på den gamle labradoren min og en litt vanskelig sånn mellomschnauzer som vi hadde på pass. Og så tenkte jeg, vet du hva, det er de her hundene jeg har. Ja. Nå må jeg slutte å synes synd på meg selv.
Og så må jeg faktisk trene med de hundene jeg har. For jeg tenker livet gir deg av og til det du trenger, ikke det du vil. Ja. Og du må, det må jo jeg, og det er nødt til å bruke det du har. Ja. De ressursene du har. Det snakkes jo veldig mye om utstyr i dag i forhold til friluftsliv, og det er egentlig helt likegyldig hva laks. Kommer du ikke over dørstokken, så hjelper det ikke hvor dyrt utstyr du har i bua. Det er viktigere at du kommer deg ut enn at du tenker på hva slags utstyr du skal kjøpe. Så bruk det du har, og på hund spesielt, så er jo Alaska-huskene blitt veldig populær. Ja. Men er du bare sånn middelmålig turinsert, så er jeg jo vokst opp med Golden Retriever. Jeg ville ha kjøpt en Golden Retriever. For den kan du bruke til absolutt alt. Ja. Og den trekker passelig bra, og den trives godt i sofaen hjemme i stua, om det blir over noen dager, spiller ikke noen rolle. Ja. Så, men ja, vi kan godt ta liksom utgangspunkt i det her med, la oss si, mental helse og tur. Og jeg mener det, når jeg traff deg første gang, så pratet vi vel litt om det her dørstokkmila. Ja. For Monsen la jo litt grunnlaget nå. Altså, det er jo han som startet det influensergreia, kanskje, på mange måter. Første friluftsinfluenseren var nok en Helge Ingstad, gitt. Ja. Han tok det første selfie-bildet. så jeg vil nok tro, hvis du tenker på boka Pelsjegerliv av en Helge Ingstad, så er det nok den som har inspirert mest sånn, til å dra på sånn type tur som en Lars Monsen eller jeg, eller en Jens Kvernmo, eller sånn. Altså små ekspedisjoner, da, kan du si. Men Lars Monsen var nok kanskje den som visste fram friluftslivet til Gud og hvermann. Som favnet altså hele det norske folk. Ja. Og at det faktisk satt den der som var over 30 og tenkte, fader, jeg har ikke vært på tur enda. Og så dro de på tur selv om de var voksen. Ja. Og startet kanskje da. For jeg tror sånn, mange av oss er jo vokst opp med friluftsliv. Vi fikk det jo ikke siden vi brukte bleie, ikke sant? Men det er nok veldig mange dag som også ikke er vokst opp med friluftsliv, som starter i voksen alder. Men Lars Monsen var nok den som favnet massen, altså hele det norske folket. Ja, og så er det, nå føler jeg litt at vi danser tango i et minefelt, og så er det mye der, tilbake på tenktrykktal da. Kanskje også meg inkludert ble litt sånn at man har sett Monsen, så trodde man at man måtte ha ekstreme turer, at de måtte være minst en uke, og i stedet for å forstå det, at det er det jeg gjør hver dag, så bygger rutinen som jeg tar med meg, og så gir meg da den motstandsdyktigheten når det blir tøft. Og riktig, og der var jo jeg litt heldig, for jeg var jo egentlig eneforsøker for to gutter i mange år. Ja. Fra de var små til de var voksen, og for at vi skulle komme oss ut, så måtte det bli mange små turer. Og at det var hvert, så var det jo både to ukers og tre ukers og fire ukers turer. Men sånn i dagliglivet, når vi bodde i Tromsø, så var det jo små helgeturer, og kanskje den tur midt i uka, som liksom holdt liv i friluftslivet og friluftsstrømmen. Og kanskje noe av det som ble ødelagt til meg da, det var det at jeg klarte ikke å nyte lenger en sånn vanlig dagstur. Altså hvis jeg dro ut en lørdag, bare en lørdag for eksempel, så ble det ikke liksom nok. Altså det ble ikke, hvis jeg skulle ut, så måtte jeg være egentlig ut hele helgen, gjerne lenger enn det også. Ja. I det at folk vennet seg til å bruke nærmiljøet, og så korte turer. Og kanskje vende seg til å lage mat ut. Altså mat er jo smaker jo mye bedre ut enn hjemme. Ja. Det kan jeg anbefale. Lære seg å bruke nærmiljøet, og så finne sitt eget friluftsliv. Og så er det så mange som du sier som tur at det er så ekstremt, men selv turen min, det er som ekstreme med turen min, det er at han er jævla lang, at jeg har vært ut så lenge. Men vi går hverken veldig fort eller veldig langt. Nå bærer vi relativt tungt da, med at vi bærer med oss all mat hele tiden. Men sånn som nå har jeg løpetid, og det er bare prakk. Da ligger vi jo her til det er over. Ikke noen tidspress. Ja, og det ser jo ut som et slakterhus her inne etter en episode i natt. Ja, innerteltet i Barents Outdoor-teltet mitt, det er lyst. Og så er det masse sånne prikker. Det ser nesten ut som stjernehimmel, og det er blod. For han kvast da, han fikk et kutt i øret, og det de gjør da, ikke sant, de rister seg. Og så får du da blodsprut over hele teltet. Ja. Så når vi tok henne, de måtte sove ut i natt, de to han som har slått seg, tok henne inn i morges da, så var jo, han hadde jo en hel kake med blod på siden. Da lukta det blod i hele teltet. Ja. Blodstank. Og
Altså, jeg tror mange hadde blitt frustrert utover det. Nå er telt ødelagt eller et eller annet sånt, men altså, det er jo et minne. Det har du rett i også. Og det er en god historie. En annen ting er at du må ikke bli, det er ikke noe vits å bli fysisk, nei, psykisk knyttet til utstyret ditt. Nå er jeg der på noen småtteri som jeg har her. Men, kaffekoppene har blitt informert om. Ja, riktig. Jeg har noen titanutflaskene mine fra 2003. Jeg har litt sånn småtteri som jeg, men samtidig så er det sånn at når det er oppbrukt, så er det oppbrukt da. Og jeg vil gjerne ha minner, som du sier, om det er noen blodflekker i innerteltet, eller noen rifter. Du ser noe rundt her. Ja. Det teltet har jo vært med i hele vinter. Og da skal det vises at det er brukt. Hvis ikke, så har det ikke vært ut. Ja. Det er stolthet, rett og slett. Ja, rett og slett. Så, nei, for jeg prøver jo også å ta... Jeg har jobbet sinnssykt mye de siste årene sånn etter studiene. Og skjemmes jo over en kjeller som er full av utstyr. Og lite brukt. Så jeg har ikke satt meg et sånt mål sånn som du har med å være ute i 2000 døgn og det, men jeg har i hvert fall satt som mål at jeg skal bruke opp det utstyret jeg har. Ja. Men jeg var jo sånn, jeg vet, jeg jobbet jo i sportsbransjen i alle dager, så jeg hadde jo en hel bu full med utstyr, som jeg egentlig har samlet for å bruke det turen her. Og så kom jeg så langt da at jeg skulle begynne å finne ut hva slags utstyr jeg skulle ha med først å starte med. Så ser jeg jo på alt det fine utstyret, det var dyre Gore-Tex-jakker, det var telt, og det var fjellsko, det var alt mulig. Så sier jeg, her er for fint, jeg kan ikke... Det er for fint for meg. Ja. Så det jeg endte med, det var å selge mesteparten. Ja. Faktisk. Og nå har jeg jo noe av det jeg bruker, er jo sponset via Naturkanal 1 da. Barents Outdoor-teltet for eksempel, er jo med via Naturkanal 1, så der får jeg jo telt. Ja. Men hvis jeg har noe utstyr som jeg trenger å kjøpe, så går jeg bestandig på Finn først. Ser om jeg finner det der. Kan godt være brukt, spiller ingen rolle. En uke sammen med meg på tur, så er utstyret mitt godt brukt uansett. Ja, det var som... Jeg har bodd i Beiarn siden 2019, og først forrige måned kom jeg på grottetur. Ja, og, ja, du er jo i grotte-Eldorado. Ja, og det her skjemmer seg over. Det er så teit å bo på en sånn plass. Ja. Og så drive og drømme om masse store greier, og så benytter man seg ikke av det som er utenfor døra. Og det har jeg måttet ta til etterretningen meg selv også. Men uansett, når vi kom ut fra den grotta, stod jeg og så på den nye kjellresten. Ja, riktig. Det som er bra med grotting, det er at utstyret ser brukt ut med en gang. Ja, det gjør det. Så du ser fort proff ut. Ja, du gjør det. Og det er veldig bra. Men når du driver på sånn, og du er avhengig, du vil gjerne ha utstyr som du skal ha med mange, mange år, og så blir du veldig sånn sær på at ting skal vare. Det er jo ikke alt i dag som er laget for å vare, så jeg har blitt litt sær på at når jeg kjøper noen, så vil jeg at det skal vare i så og så lang tid da. Ja. Fjellsko bør vare til meg selv som er ute hele tiden, bør vare i to år. Ja. To sommersesonger i hvert fall bør fjellskoen vare. Og, bare som et eksempel. Og hvis vi da kan hoppe liksom inn i et nytt minefelt, jeg synes jo mye av det her, uten at jeg sitter med den tyngden som du, han Bengt Rotmo, han Randulf og de som vi har pratet om utenom, jeg synes mye av det her, turutstyret er blitt sånn motegreier. Ja. Den buksa jeg har her, nå har den vart lenge, det skal den ha, men hvorfor er det ikke stormklaffa på i vinterbuksa? Ja, riktig. Hvordan skal jeg reparere den her? Oppå fjellet hvis glidelåset... Der må du sy igjen glidelåset på. Det har jeg gjort mange ganger. Når glidelåset går, så må du ha med sysaker, så syr jeg igjen glidelåset, så da har jeg ikke glidelåset helt opp. Nei. Men det er jo lettere å sy hvis det hadde vært en klaff. Helt riktig. Eller trykka. Klaff og et stoff. Vanlig stoff, IKK-stoffglidelås. Ja. Ja, det er sånne små ting. Ja. Og der er vi er jo verdensmestre i Norge på å handle friluftsutstyr i forhold til folketallet. Og... Som jeg sier, jeg jobbet i sportsbransjen i mange, mange år, og gikk egentlig lei av den jobben fordi at det ble bære mot det. Ja. Folk spurte ikke om funksjonen. Det var viktigere, fargen på teltet var viktigere enn hva de skulle bruke det til, ikke sant? Ja. Nå er vi jo så heldige i dag at vi har jo et overflod med alt av utstyr. Men jeg som jobbet i sportsbransjen så jo det at ting ble dyrere og dårligere. Så det er et minefelt, og den kompetansen som sportsbutikkene hadde den gangen jeg jobbet, den er jo borte, for det er det jo ingen som etterspør den lenger.
Nei, det blir jo som å dra på en bensinstasjon. Du får pølse og boller, men spør etter en tennplugg. Ja, det er ikke mange biler som bruker tennplugger lenger. Nei, eller lyspære til noe. Ja, ja. Ja, nei, det er dessverre blitt sånn, og jeg håper jo at vi klarer å snu det da. En annen ting folk skal huske på, det er at å dra på tur, sånn som jeg brukte jo, jeg jobbet i sportsbransjen da, og det er jo ikke noe gullgruve. Altså, jeg har jo vært fattig hele mitt liv, og hadde ansvaret for to unger, så vi hadde ikke råd til noe ordentlig, vi hadde ikke hatt råd til å dra til syden for eksempel. Det hadde vi rett og slett ikke råd til. Men vi brukte jo fjellet hele tiden, både sommer som vinter, og det å dra på fjelltur om sommeren, det er gratis. Det koster deg bensinpengene til dit, og hvis du da bruker nærområdene i tillegg, så er det gratis. Og er du da litt forsiktig med hva slags utstyr du investerer i, ja, og ja, bruker Finn, som jeg sier, og, så trenger ikke en sånn ordentlig god sommeropplevelse å koste så mye. Ja, nå kommer jeg opp med et spørsmål her, og det, du nevnte Helge Ingstad, og da husker jeg ordtaket, en kompis som jeg hadde på kajaken. Her sitter jeg med min pipe eller et eller annet sånt. Ja, jeg føler meg som en millionær. Og så spinner jeg videre på det at du sier at du har vært fattig hele ditt liv. Mm. Hadde du hatt dette livet hvis du hadde tjent penger? Kunne det? Ja, er du med på tanken at ja, var det kanskje jeg har nok hatt det, for jeg bestemte meg jo for det her. Altså, det er veldig tidlig i ungdommen at det her var livet mitt. Og så eneste som har vært forskjellen, at jeg sannsynligvis ikke har vært spesielt kjent, fordi at da har jeg bare drett i alt sosiale medier, rubbel og bit, og så bare vært på tur. Men det har nok blitt en annen tur, for jeg synes jo noe av gamet, som jeg føler, så litt av den mestringsfølelsen jeg får, det er å klare seg med lite. Ja. Så egentlig noen av de beste stundene jeg har hatt, det er når jeg har lite mat igjen, og kanskje mangler, kanskje har gårdeksbuksa med godt, synes jeg må klare meg med, altså, mestringsfølelsen kommer når jeg har hatt lite, og jeg føler jeg mestrer hverdagen lel. Så men det er klart litt av det som var litt dumt med Lars Månsen, som du sa, det var jo det at plutselig så skulle jo alle på ekspedisjon, ikke sant, så trodde de det at det her var alt var rosenrødt da, men det er det jo ikke, altså vi har jo kjempetunge dager her også. Derfor så må hver enkelt må finne sin egen type friluftsliv. Derfor sier jeg håper for guds skyld ingen kopierer meg, for det jeg anbefaler ingen å gjøre det jeg har gjort. Jeg har jo kuttet nettverket mitt til sivilisasjonen helt. Så finn deres egen type friluftsliv, hva dere har lyst til å gjøre og drive på med. Og så må vi komme bort ifra det dere jager etter kilometer og høydemeter og begynne å nyte naturen og ikke prestasjon, men naturen. Ja. Ja, og det du sier der tror jeg er veldig godt poeng, for nei, jeg gikk jo denne turen for, sånn som vi pratet om den speiderlykka, så jeg har vært involvert, og jeg skulle gå en lengre fjelltur på en måte for å minnes hodet og bearbeide 20 år etterpå, og jeg tror den fineste delen av turen, det var når jeg gikk på feil siden av blåmannsisen, fra Sulis og kom ned i Norddalen. Ja. Altså, vi gjorde 9,6 kilometer på en dag. Vi holdt på å bli tatt av skred i juni. Ja, ja, ja. Og det var beintungt å gå. Ja. Vi holdt på å ramle gjennom sånne bekkefar der snøen, altså der bekkene smelta under snøen, og det var... Ja, ja, ja. Og så var det en helvetes klatring nedover, og vi måtte svømme over bekka, og det var... Men jeg da satt meg. Ja. Etter å ha bantes, og utstyret var vått, og altså alt det der. Så har du sett terrenget på en helt annen måte enn du bare tjona igjennom på godt skiføre, og ja. Du tok 3 mil i en jaffs. Og satt der, hadde endelig fått bålet, skjønte at jeg hadde kontroll på det her, kledene begynte å tørke, og så satt jeg på alt jeg har vært gjennom, og da tenkte jeg, fy faen, jeg gjorde det der. Og da kommer den der mestringsfølelsen, og da er du også inne på noe som er viktig for meg, at jeg konkurrerer bare med deg selv. Ja. Og du er ikke sant, du får det at nå har jeg kun konkurrert med meg selv. Nå har jeg klart og gjennomført det her, og det har gått bra, og så videre, og så videre. I stedet for at man prøver å konkurrere med noen hele tiden. Det er jo lett i dag, for vi lever jo i et konkurransesamfunn. Men ja.
Jeg har bestandig, jeg spiller ingenting, jeg spiller ikke kort ingenting, for jeg så dårlig tapper, så jeg konkurrerer bare med meg selv. Ja, vet du, der er du inne på en annen, altså jeg jo veldig interessert I filosofi og for så vidt matematikk og vitenskap, og ofte føler jeg I dagens samfunn, man har noe som man kaller å spille et zero-sum game, som betyr at hvis du får mindre, så får jeg mer. At det ligger en gitt verdi I potten, og det den vi krangler om. Mm. Men et godt samarbeid, så skal verdien av samarbeidet være større enn summen av enkeltkomponenter. Mm. For å beklage hvis jeg ble litt nerd, men jeg håper på en måte det var forståelig. Ja, men det sånn, altså, hvis du tenker på hvordan gruppedynamikken I en dyregruppe fungerer, da, ja. Så fungerer den på en annen måte enn gruppedynamikken I en menneskegruppe. For der blir, det som du sier, der blir konkurranseinstinktet styrt av den der potten. Ja. Mens I en dyregruppe, så er alle avhengig av alle. Ja. De er avhengig av de svake grupper, og de er avhengig av lederne I grupper. Ja, og så det, hva lederskap? Altså, jeg tror det var en sett Adam Grant som sa det, du administrerer ting, du leder folk. Mm. Og ledelse å inspirere. Mm. Og da, det tok jeg sånn, oi, det faktisk et godt poeng. Så hadde jeg tankerekka nå, du får beklage, jeg flyr ofte, da går jeg. ja, dyregruppe, ja, fordi at det litt artig du skulle si det, for jeg har nylig lest I bok med Lars Felt. Ja. Han pratet vi om før, og for de som ikke kjenner Lars Felt, jeg vet ikke hvordan du vil beskrive han. Jeg kjenner han ikke, jeg bare har hørt om han. Så jeg kjenner han ikke noe godt. Han driver jo et litt annet type friluftsliv enn det jeg gjør egentlig. Jeg har aldri vært noen sånn overlevelsesmann, ja. Sånn sett. Jeg trener ikke på å overleve. Jeg lever ute. Det to litt forskjellige ting. Ja. Så han har jo, bare for de som lytter da, han har jo skrevet overleve på naturens vilkår, overleve på naturens vilkår vinterstid. Han har vært overlevelsesinstruktør I svenske forsvaret. Og han er forresten gått bort. Han var også en god kamerat av Ray Mears, som har vært på Discovery. Det mange ikke klarer med Lars Felt, inklusive meg, da, det at han var hundemann og etiolog. Mm. Så han forsket faktisk en del på flokkadferd. Og litt det du sier, jeg husker ikke til hvilket årstall, så var forskningen på ulv, som vi baserte våre teorier på flokkliv, gjort av ulv I fangenskap. Mm. og I fangenskap, ja. Nu, da blir de tvunget til å ha et hierarki. Mm. Men det ikke sånn ulveflokka fungerer de fritt. Ikke så. Og så dro han parallellen til menneskesamfunnet at vi velger jo ikke lenger hvem vi omgås med. Nei. Vi søker en jobb, og så blir vi tvunget inn I det hierarkiet, ser på de arbeidsplassene, og så fort videre. Og kanskje det grunnen til at vi får en del konflikter. Vi får en del konflikter, for det en del ledere som ikke skulle ha vært ledere. Ja. Som ledere fordi det status. Og en alfahanne I en ulveflokk har en helt annen type funksjon enn en toppleger I norsk læringsliv, for å si det sånn. Ja. En toppleger I norsk læringsliv som bytter av rollene, han har ikke, og de har drept den I løpet av en dag, I en ulveflokk. Han har ikke vært rett. Og det jo litt sånn... Altså, jeg for min egen del, det jo derfor jeg trives så godt alene nå. Jeg har aldri passet inn I sånne grupper. Fordi samme kompetanse jeg har hatt, hvor god jeg har vært på noe, så har personligheten gjort meg til at jeg havnet nederst på rangstigen. Ja. Bortsett fra, det litt artig, når jeg var I militæret. Der bygger de opp befalet eller lederne på en annen måte. Og med en gang lederne skjønte at han der sitter på den type kompetanse, det kan vi bruke til det. Så gjorde de det. Så mine erfaringer med ledere I forsvaret var veldig god kontra en del av de ledere de hadde I det sivile livet. Da. Ja, dette du sier nå utrolig interessant, for jeg blir jo av og til utfordret på at dette ikke forsvaret, og det ikke sånn og sånn. Men det akkurat som du sier. I forsvaret har jeg faktisk møtt mye av de beste lederne, og det ikke jeg vil, du skal. Nei. Du kan møte på dem der, og av og til så må de skjære igjen, men stort sett så de avhengige av at gruppa fungerer. Hvis ikke gruppa fungerer, så de fucked i en skarp situasjon. Ja, og dette også inntrykket mitt fra Afghanistan. Vi var jo en multinasjonal enhet med både finner, svensker og latvier da, og nordmenn da.
skal man tro, man tror jo skandinaver er like, men nei. Ja. vi er forskjellige. Og finnene er verst, de er så sta. Nei, det er forståelig, de har ikke... Altså, de har jo vært nært Karelen og sånn. Men vi gikk jo veldig på intensjonsbasert ledelse. Ja. Når ikke sjefen var til stede, så var det sånn, hva ønsker sjefen vi skal gjøre? Mm. Hva ville han tro at vi kommer til å gjøre? Hva ville han vi skal gjøre? Og så fikk vi handlingsrommet til å gjøre det. Mm. Og det gir jo et veldig sånn moment på ting. Og litt parallellen jeg vil dra med det, er jo når du har vært på tur med de her som bare ting skjer. Noen ganger når noen prøver å stå og peke hvordan alt skal gjøres og bestemmes, så er det mye som skjer og lite som blir gjort. Ja, for du får ikke utnyttet egenskapene til hver enkelt. Ja. Altså, i en ulveflokk så kan ikke lederen gjøre eller kan alt. Han er avhengig av egenskapene til dem. Det er jo derfor i en ulveflokk så har du jo alfahann og alfatispe. Men så viktigste delen av flokken er jo dem som er rett under, som står for jakta og... Jeg blir jo litt sånn kvalm når damer snakker av at jeg kapret en alfamann. Ja. Fordi de har ikke skjønt det. Nei, og nå... Det du sier der, det fikk jeg litt problemer med på sykepleien. For at mange tror at testosteron avler aggresjon. Mm. Men det er ikke sånn. Og dette har Robert Sapolsky, han er en av de lederne på feltet. Han sier at de fleste av de her hormonene er et tvegassverd. Og det, måten de fungerer på det mentale er veldig styrt av hvor mye stress du er utsatt for. Ja, så testosteron, mye testosteron med mye stress avler aggresjon. Ja. Mye testosteron og fravær av stress avler det som heter prososialitet, altså oppsøkende. Og mot. Ja. Og mot er jo ikke aggresjon. Mot er jo for eksempel en ulv som tør å oppsøke en annen flokk. Hadde den ulven vært aggressiv, så hadde han vært død. Ja, riktig. Det er jo derfor den, altså, de soldatene som hele tiden oppsøker krig, nå har jo militæret mange funksjoner, men de soldatene som hele tiden oppsøker krig, de lever ikke lenge. Nei. Og det er jo samme, oppsøker du aggresjon, søker du konflikt, så... Ganske fort så finner du noen som er sterkere enn jeg, og da blir du knøvla. Ja. Jeg har ikke noe trua på, jeg er jo helt anti-vold egentlig. Aldri slått til noen, kommer heller aldri til å gjøre det, annet enn hvis jeg må i selvforsvar da. Jeg er heller trua på å løse konflikter på annen måte enn tvang og vold. Da. Ja. Kan jeg spørre deg litt som Frida, har du hatt noen gode, konstruktive konflikter, hvor du liksom har vært ordentlig irritert på noen, og så har det kommet noe kjempegodt ut av det? Ja, jeg har jo hatt det flere ganger i sportsbransjen. For jeg er jo litt sånn, jeg havner litt langt ned på rangstigen, så jeg er litt sånn, jeg gidder ikke å si ifra. Det som bygger det seg på, så til slutt så får du utblåsning. Ja. Og det har skjedd veldig mange ganger da, at da får du på mange måter renska lufta. Gjør du. Så av og til så kan det være greit å få en utblåsning da. Men altså, det er jo mange som når de blir sint så slår de. Og det har ikke jeg noen trua på da. Men å vise at man er sint med kroppsspråket sitt, i forhold til noe eller noen man irriterer på, det kan jo være sunt. Ja. Men... Og se, det må jeg jo si, det har jeg opplevd gjennom forskjellige kulturer. Noen kulturer gjør det ikke. Ja. I Asia gjør du det ikke. Nei. Og det har jeg opplevd når jeg jobbet der. Men, for jeg tenker også, han Lars Monsen skrev ikke han om det i Norge på langs. Han og hvem han gikk sammen med? Trond Strømdal, ja. Den kompisen, ja. De hadde vel vært så sur på hverandre, hadde vel gått uke til han pratet om det. Ja. Og jeg håper jeg ikke feilsiterer noen av de her friluftsheltene nå, men han... Mike Horn og Børge Ausland hadde vel også vært lei av hverandre? Jeg må ikke helt til, så. Du er nødt til å ha, din egen private zone. Selv om når du er gift eller er kjære, så må du ha din egen private zone. Ja.
Men en annen ting da, som livet har lært meg i dag, i og med at vi har det stresset samfunnet som vi har, at det er veldig mange mennesker som ikke har den der plattformen sin. Altså, man har ikke... Jeg bestandig hadde noe som jeg visste jeg var god på, og det var friluftsliv, eller det å være ute. Og vi er jo der jeg kommer fra Orkdal kommune, det er jo en idrettskommune. Og der var ikke jo vel skjedd vattnet hvis ikke var god idrett. Jeg var ikke god idrett i hele tatt, hverken fotball eller ski. I hvert fall litt langrenn. Men jeg oppdaget at veldig mange mangler den plattformen der de faktisk sier, det her er jeg god på. Om det er strikking eller skigåing, eller samme hva det er. Men det som er med idrett, vet du, det er at det er bare én vinner. Så, ja. så hvis du da er ungdom og har en, la oss si, ski da, og jeg skal bli verdensmester på ski, sjansen til det er så liten at du blir skuffet. Og der kommer dere å konkurrere med seg selv i stedet. Ja, når du sier det der, jeg tenker jo på, noen ganger så er det jo å vinne Hearts and Minds, og han Eddie the Eagle er vel eksempelet på det. Ja. Altså, det er så, jeg skal ærlig innrømme, jeg gråt når jeg så den filmen. Ja. Det er nesten flaut å innrømme det, men det er så inspirerende. Og det er jo, jeg tror det var en George Patton som sa det, du skal ikke dømme folk etter hvor høyt de kan klatre. Nei. Du skal dømme dem etter hvor høyt de spretter tilbake etter å nå bunn. Ja, riktig. Og det har jeg også prøvd å ta med meg, og jeg håper det folk kan se sånn på meg. Og jeg prøver også å ta det med meg i ambulansen når jeg møter folk så langt nede. Altså... For meg så er det viktig å være langt ned av og til, fordi oppturene blir mye bedre etter du har vært langt ned. Ja. Ja. Så er du langt ned, da, hvis du føler at nå har jeg nådd botten, så vet jeg bestandig at plutselig så er jeg oppi her igjen. Da er jeg tilbake. Så selv om man, de menneskene tror jeg som er mest kunnskapsrike i dag, som har gått, det er de som har gått igjennom et liv med mye motstand, og som har klart det, og som faktisk takler det. Jeg har mange eksempler på folk jeg kjenner som har levd et veldig sånn flatt, ikke noe problemfylt liv. Og så plutselig så møter de på ett problem, trenger ikke å være så stort heller. Og så går de helt i kjelleren, og noen av dem, de må jo ha psykiatrisk hjelp for å komme seg opp igjen. For de har rett og slett levd et liv som gjør at de takler ikke motstand. Ja. Ja, for det er jo det i helsevitenskapen, så kaller vi det jo resiliens da. Og man er veldig usikker på hva som skaper resiliens. Hvorfor blir noen løvetangbarn? Altså de her som kan gå gjennom vold i hjemmet og alt mulig, og så bare blomstre. Så det er jo en som er ganske stor nå på YouTube, David Goggins, som var overvektig og banket hjemme og alt det der. Og ble Navy Seal, så nå er han bare kjent for å være en av de liksom hardeste. Men jeg tror vi menneskene, vi er for... Altså i bunn og grunn så er det kjemi som styrer det hele. Det er av og til når jeg er nede så holder det med en sånn kopp te, ja. Og da er det jo ikke, det er jo ikke, det er ikke, her er det ikke noen rusmidler, som Sissel sa i morges, fy faen, det var bedre med den teen med et glass rødvin om morgenen. Vi har hatt noen morgenen med ostesmørbrød og rødvin her, så ja, det fikk vi med oss, ja, ja, musikk her og sånn, ja, da, riktig. Og det er jo fordi at i den teen så er det jo blant annet sukker, ja, pluss en del andre mineraler som faktisk rent fysisk gjør at de happy-stoffene i hjernen utvikles. Ja. Sånn at det er jo en del, jeg tror det er en del som har en del fysikk i kroppen som gjør dem mer motstandsdyktig. Altså de har, kanskje har de en del kjertler som er mer, som skiller ut en del av dere godstoffene som vi, som, ja. Ja, det tror jeg også. Og så er det, ja, det er vanskelig. Jeg husker ikke hele boka. Jeg leser jo en del neurologi og sånn. Ja. Biologi er veldig interessert i det. Og, så, men hva liksom vil være et av dine råd til folk som er nede? Altså, jeg skal ærlig innrømme meg selv vært det, at ting har vært så mørkt at det har nesten vært tungt å gå på do. Pust. Bruk pusten. Jeg vil ha satt, hvis, ja, når jeg har det kjempe, det hender jo, jeg har sett sånn som det her med knærne, ikke sant, og hadde en jævla tøff dag. Pust, altså, det kan rett og slett begynne med pustøvelser. Tilfre kroppen og hjernen oksygen. Og, ja.
Og så start, det jo noe som er mangelvare på i sivilisasjonen i dag, det å la hjernen få fungere. For det har jeg oppdaget etter jeg har vært på tur, at jeg bruker hjernen på noe, jeg tenker mye mer. Så hvis jeg har hatt en periode der jeg sover mye, så kan jeg slite med å søve, ikke sant, for jeg er egentlig utvilt. Og da ligger jeg rett og slett i soveposen med hundene rundt meg, så tenker jeg på alt mulig. Det kan være et fluebindeprosjekt som jeg skal gjennomføre, tenker jeg at de fluene, eller ja, det kan være hva som helst egentlig. Ja. Og det er faktisk en del forskning som ligger på at vi er mest kreative når vi er sulten. Ja. Og i evolusjon så vil det gi mening, ikke sant, fordi at trenger du å tenke så mye når du har full tilgang på ressurser. Det er derfor jeg er ikke noe glad i frokost. Jeg bruker å lage meg en kopp te, og hvis jeg skal bete flua, de beste fluene, det er før jeg spiser på dagen. Ja. Det er ikke kødd en gang. Da er jeg mest kreativ, og det er da, ja. Ja. Så, nei, det er utrolig interessant da. Så, men, og så er det også noen som sier at vi er faktisk bygd for bevegelse. Så vi blir deprimert i samme omgivelse hvis vi ikke flytter oss. Ja, det å bruke, det har jeg snakket om i andre podd, det å bruke jo aktivt. For det er sånn jeg logger noen dager og setter, derfor bare å flytte den lille leiren fra der du møtte meg sist, det er hit. Hva er det, mange? 600-700 meter? Jeg tror ikke det er det egentlig. Nei, bare det er nok til at da er vi opp igjen. Ja. For jeg blir lei av samme utsikten og samme område, og selv om det er bra å fiske på utsida, nå fikk jeg den kjempefine fisken her da, fiska ned på deg. Så blir jeg lei, og da flytter jeg området, og så, ja, som du sier, hjernen ser nye ting. Ja. Og så er det jo noe med, man får, det er ikke lange flytter du har gjort, men det blir litt sånn, ja, jeg kan ta en kjeft her. Etter meg så trenger ikke være lange forflytninger. Det er sånn som nå så ser jeg bare noen 100 meter, det avhenger jo litt av kallet forflytningsmodus. Nå er jeg jo egentlig i modus til å begynne å kjøre ordentlig sørover da. Men så har jeg løpetid og ja, besøk, så er det greit å ikke stresse for mye. Ha litt gode morgener og ja. Ja, for det synes jeg også var veldig bra. Jeg så den første episoden din på YouTube. Jeg måtte nesten få litt etterretning før jeg for opp her og møtte deg igjen. Ja. For de som har vært i forsvaret, de vet hva en god IPB er. Sånn. Ja, ja, ikke sant. Og jeg husker, det var begynnelsen på turen, og du kunne bare ha kjørt. Men du liksom tok den der kampen gjennom skogen. Og jeg kunne ha fått en pappa til å kjøre meg rundt, ja. Det var en halvtime, tre kvarter. Ja. Men i stedet så skulle jeg starte på startpunktet mitt. Ja. På hytta der, med lavvann mine. Og så skulle jeg karre meg opp den lia, og det var ikke enkelt. Nei. Det var meter for meter, og det har vært mange sånne dagsmarsjer der det er meter for meter. Ja. For Norge er absolutt ikke skapt for hundekjøring. Hverken sommer eller vinter, det er mye høkkelterreng, som jeg kaller det. Ja. Og da er det viktig at man nyter de meterne man tar. Så da kjørte jeg bare noen kilometer, og med største hindringen så var det stopp den første kvelden. Ja. Det var jo bare 6 kilometer fra der vi startet. Ja, for det jeg tenker som en mental helse, og er vi flink nok til å se på den framgangen vi har gjort i dag, eller driver vi og ser alt for langt fram? Vi ser for langt fram, helt klart, for det er jo kanskje noe av det. Jeg kan jo ikke sitte og bekymre meg for hva som skjer om et år. Jeg lever her og nå, akkurat i dag, og tenker kanskje bare litt fram i tid, eller litt tilbake i tid. Man skal heller aldri grunne så veldig mye på det som har vært. Det skal man legge bak seg, for hvis man tar med seg for mye av det som har vært, hvertfall det dårlige minnene, da kommer du deg ikke videre. Et godt eksempel for meg er jo, jeg var jo i rettsak med Hilde som jeg har barn med, og det var en dårlig periode mellom meg og Hilde. Men for ungene sin del så valgte jeg å holde selvfølgelig konfliktnivået så lavt som mulig da. Det har fungert, og når ting var over, da måtte jeg bare legge det der bak meg. Jeg kunne ikke helt på å ta med meg noe hat eller noe sånn, ja. Og det gjør at ungene har jo selvfølgelig hatt det bedre. Og i tillegg så har jeg hatt det bedre med meg selv, for jeg lagt det bak meg. Det
Så det å ta med seg sånne negative ting fra fortiden, det må man prøve å la med. Samtidig så er det viktig at man kanskje bearbeider en del vanskelige ting. Og der har jeg jo også gitt en del råd til både kompiser og venninner opp igjennom som har slettet med veldig alvorlige ting. Det kan ha vært vold og voldtekt for eksempel, at det der må du søke profesjonell hjelp til. Og da går du til fastlegen din, så snakker du med han, og så får du hjelp av en profesjonell psykolog. Og det er litt synd at det er skam det der å gå til psykolog. At det er liksom sånn, det skal du ikke ha gjort. Da er du taper også. Men det er faktisk jævla tøft å gjøre det, og du kommer deg, tror jeg, mye likere videre i livet hvis du får hjelp til å bearbeide de vanskelige tingene. Så en del ting, det må du faktisk ha profesjonell hjelp til i dag, og det synes jeg folk skal benytte seg av. Ja, og det, du får beklage at det blir mye sitat. Jeg er glad i å lese det. Ja. Benjamin Franklin sa jo at faktisk den beste måten å få nye venner er å be om hjelp. Ja. Og det kan faktisk være dårlig gjort overfor noen å bare gjøre dem en tjeneste. For da har du stilt dem i hjelp til deg. Mm. Men ber du om en tjeneste, ja, så har du viss sårbarhet, og du stiller deg hjelp til dem. Ja, riktig. Og det er en veldig stor tillitserklæring, tror jeg. Jeg vet ikke om det kan sammenlignes med hundene som legger seg på rygg og viser de andre at ok, jeg stod på det. Vi blottlegger jo litt buken når vi på en måte ber om en tjeneste. Det er noe av det samme. Det er jo kanskje litt sånn, jeg mener jo at samfunnet i dag er for overfladisk, og vi har for lite empati for hverandre. Så det er noe som vi kanskje må prøve å ta tilbake. Samtidig så tror jeg, i hvert fall sånn, i et vennelag, så trenger man ikke å utlevere seg helt. Noe er personlig, og noe holder man for seg selv. Så det er jo en reell noe jeg har levd etter, da, at jeg har altså nok en del av min personlighet holder jeg for meg selv, da. Så det var jo også han, keiserfilosofen, han Marcus Aurelius, veldig opptatt av. Ja. Det er ting du holder for deg. Du trenger ikke å utlevere deg helt. Nei. For det første så blir du veldig sårbar, da. Hvis du gjør det i hvert fall til feil personer på det andre, så tror jeg det kan være sunt å ha en del av personligheten din for deg selv, da. Ja. Og som jeg sier, konkurrere med deg selv. Den konkurransen som er i naturen, det er jo mat og ressurser. Det er ikke en idretts... Det er ikke en idrettskonkurranse, ikke sant? Nei. Så det å konkurrere bare med seg selv, ja, og sette seg sine egne mål, og ja, det gjør ting på sin egen måte, det er viktig. Ja, og det... Altså, der jeg opplevde i idrettslivet, nå har jeg aldri konkurrert på noe høyt nivå i noen ting som helst, men i klatringa. Ja. I klatringa er det en fantastisk greie. Det at du konkurrerer med deg selv. Men ja. Stort sett alle plassene jeg har vært, så har folk vært flinke å støtte hverandre. Ja. Og hjelpe, altså de står og dytter deg når du skal konkurrere mot deg selv. Og jeg husker, og veldig mange av de klatrene tar seg ufattelig lite høytidlig, for jeg var i Thailand og klatret. Ja. Og sto liksom foran en, ikke så veldig vanskelig rute, men det var stort for meg. Og lurte på om jeg kom til å klare det. Og plutselig kommer det en kar inn og gir meg masse gode tips og alt det der. Klapp meg på ryggen, og det her klarer du, og sånn. Og så tenkte jeg, det er faen meg greit jeg skal gjøre. Og så spør noen om jeg vet hvem han er. Han var arrangert som en av verdens 10 beste klatrere. Ja, ja, ja. Og samme fyren satt du i baren og pratet med, og du ante ikke hvem han var. Nei. og det skal klatremiljøet ha, det var helt fantastisk. Det finnes jo noen sånne konkurransemiljøer der det der fremdeles eksisterer. Ja. Heldigvis. Og klatring kan nok være en av dem, ja. Ja. Nå har jeg ikke noe med hundekjøringsmiljøet å gjøre, men jeg har litt følelse at det er det samme der. Både og. Det er det. Det er nok krefter i hundekjøringmiljøet som er veldig hemmelig og ensporet. Men det er også veldig, spesielt etter det kom inn mye damer, så har hundekjøringmiljøet endret seg ganske mye, og hundeholdet har blitt bedre, og ja, det er blitt litt annen sosialisering blant kjørerne nå, ja. Ja, ok. Er det. Men...
Der er noe litt av problemet da, at når du står på startstreken på Finnmarksløpet da, som for det første har det kostet deg masse å komme dit i kroner og øre. Så det er en del på spill da, for dem som satser på pallen. Men der også er det jo egentlig sånn, i hvert fall på de to lengste etappene, 600 og 1200, de som kommer de største prestasjonene, de som kommer til slutt, ja. Som har stått dobbelt så lenge på sleden som den han som vann, og kanskje hadde mye større utfordringer underveis enn han som vann, det der prestasjonen ligger, ikke han på toppen. Det har jeg faktisk ikke tenkt på, men det blir jo litt som Eddie the Eagle. Ja, det blir litt sånn. Ja, helt riktig. Det er jo kanskje det som er så kult med Jens Kvernmo. De løpene han har kjørt, sånn som i år, så måtte han jo bryte på grunn av at han ble syk selv. I fjor så gjennomførte han jo, det var vel 600 han kjørte i fjor, tror jeg. Altså den nest lengste. Da liksom han var på tur, han. Og det ser du at veldig mange av dem som er på tur når de er på Finnmarksløpet, de gjør det relativt bra. De både gjennomfører og gjør det relativt bra. Det er en del av dem som virkelig satser, som må bryte sånne hvert år. Ja, at man går for hardt ut. Ja. Ja, det får meg også til å tenke på den boka at det er han Rune Gjelnes og Torri Larsen, og det heter De to marinejegere. Ja, stemmer det. Ja, han Rune, nå har jeg bare møtt han en gang personlig, så jeg har ikke noe sånn dyp kjennskap til han da, men han trener ikke så mye før turene, det skjer i begynnelsen. Ja. Så går det seg til underveis, sånn som jeg forstod han. Men sånn er det jo med meg også. Altså, jeg har jo aldri trenet annet enn at jeg har vært mye på tur. Ja. Om sommeren, når vi har dratt bare 3-4 ukers turene, så er det jo første 3 dagene, det er liksom innkjøringen. Ja. Og så er det jo liksom, da begynner fysikken å sette litt. Men det er litt det med fysikk og trening og sånn, og hvis du blir 30 år da, aldri vært i god form, så har du egentlig et problem. Så det å legge litt grunnlag og kanskje prøve å være litt i god form i ungdomsårene, tror jeg er viktig. Du legger grunnlaget for. Ble det sånn som jeg skjønte at kroppen husker den beste formen du har vært i, og den husker den dårligste formen du har vært i. Det er vanskelig når du er tipper 30 og nå en toppform. Men det er noen som klarer det, og jeg har noen eksempler på det også. Ja, jeg mener jeg har lest noe om det der, så det stemmer nok det. Og så vil jeg også si noe om det der, jeg tror vi var inne litt på det her mentale aspektet og klare seg sånn, og hvis man ikke hadde det tøft, så kommer kanskje veggen så plutselig. Og det jeg kom til å tenke på, det var når jeg gikk fallskjermkurset. Ja. Vi var 4 stykker som begynte, og det her var et sivilt kurs da. Og det var jeg og en annen, vi var også så redde at vi nesten ble ja. Fly, og vi satt og holdt hverandre i hendene, og så det var spark meg ræva når jeg skulle ut. Ja, det var omtrent på det nivået der. Og så de to andre på kurset, de hadde altså ingen problemer med å være først. Nei. Og alt det her. Men du skal gjennom 7 nivåer på kurset. Så alle får et underkjent hopp. Ja. Alle får det. Og jeg og han, jeg tror jeg fikk omhopp allerede på hopp 1, og han andre som holdt ut fikk omhopp på hopp 2 eller 3. Og de her andre, de kom også til nivå 5 og 6 før de fikk omhopp. Ja. Da slutta de. Så det var jeg og han andre som var så ufattelig redd, som gjennomførte. Og det der har slått meg mange ganger ettertid. Kanskje det var i mening med at man fikk den der prøvelsen, sånn at man ble forberedt. Ja, jeg tror det er viktig at man, at man ikke tror at livet er dans på røde roser. At man må rett og slett bare innstille seg på at det er tøft innimellom, og så må man finne sin egen metode på å takle det. Jeg har møtt, som sagt, mye folk som har levd og hatt et tøft liv, og som kanskje klarer seg mye bedre enn dem som har hatt den der flate, vanlige linja uten noe mye motstand. Men så er jeg, som jeg sier, ut i naturen der jeg lever, da, så har jeg et ordtak som er at her finnes det ingen verdensmestre. Hvis du tror at du er verdensmester på noe ut her, så kommer naturen til å spise deg opp til slutt. Ja, og det er jo et begrep vi har i prehospitalet, eller for så vidt medisinfaget også. Hvis du tror du er ferdig utlært, er du bare ferdig. Ja, riktig. Jeg tror det oppsummerer på en måte litt det du sier der. Ja.
Så det var så artig, men jeg møtte en Rikard Fjellaksel der, og han kompisen, og vi snakket litt om skred da. Så han hadde et spørsmål da, som de sliter med å få svar på i forbindelse med skred da. Hvordan kan du se på en person at han er veldig erfaren på skred? Du kommer aldri til å være helt erfaren på skred, fordi at da må du leve i det området hele vinteren, fordi naturen forandrer seg hele tiden. Så det kommer en superekspert fra Frankrike, han flyr til Tromsø, så er han egentlig en nybegynner, for han har ikke peilingen på snøforholdene. Og så får de en sånn skredrapport, ikke sant, som skredforskere eller noen oppe i Tromsø har laget. Og dem er det ikke sikkert at de har gjort alt rett. Så det skal man ha i bakhodet, uansett hva man driver med, at man blir aldri verdensmester. Og hvis du tror det er en vanlig verdensmester, så kan jeg garantere deg at det finnes en kineser som er bedre enn jeg opptrer hva som helst. Ja, og det der er jo veldig inspirert av han Richard Feynman. Ja. Vet du om du har kjennskap til han? Ja, jeg hørte det kjent ut. Ja, han er sannsynligvis en av de største teoretiske fysikerne i dette århundret. Ja. Og han fant ut hvorfor denne Challenger-ferget eksploderte, tror det var i 1986. Ja, stemmer det. Og det han gjorde i forhold til de andre i den kommisjonen, han ble igjen på fabrikkene og resten av delegasjonen var ferdig, ja. Og for å prate med guttene på gulvet. Ja. Og det var også etter Los Alamos, nå har jo denne filmen Oppenheimer vært i vinden, og for de som har sett den, så er det han Richard Feynman som sitter i bakgrunnen og spiller bongotromme. Ja, ja. Men han gjorde mye mer på Los Alamos enn det. Men han var, hvis man kan si det på nord, han var jo en tøvkuk. Han drev og brøt seg inn i seifa, satt og spilte bongotromme, ja. Og leket seg ekstremt mye. Ja. Og jeg tror det går litt tilbake til tidligere i samtalen, og sånn som du sa med Jens Kvernmo. Hvis du noen gang bare klarer å eksistere og være i flytsona, så presterer du kanskje bedre enn når liksom fryktsenteret og alt det stresset ligger der og presser deg. For at du ligger i flytsonen der, så tar du ting så det kommer. Ja, men det er det som er litt feil med mentaliteten i sivilisasjonen, at alt skal være så alvorlig. Ja. Altså alt du gjør er så alvorlig, du må gjøre ting rett. Altså, det er jo ingen av oss som er laget for å... Vi skal jo ikke ha det jævlig hele tiden. Og det er jo litt av grunnen til at jeg bestemte meg for at jeg skal være på den plassen der jeg er mest happy, og det er her. Det er altså det ute i naturen. Ja. Og det er jo en grunn til at jeg klarer å være såpass lenge ute. Det er her jeg har det bra. Og klarer å ha det bra, og ja. Altså det å være mye ute i naturen, det er jo et hinderegg egentlig. For det første så blir du jo i god form. 4 uker på fjellet, så er du, hvis du går litt og har litt tung sekk, så er du i toppform. Ja. Og så får du trimmet hjernen, så du, fordi du får den der mestringsfølelsen. Jeg husker bon pappa når jeg kom hjem fra den første langturen min i 1994, 4 uker i Femundsmarka. Da fikk jeg kjeft av en pappa, for jeg hadde for god selvtillit. Ikke sant? Så du blir både i god form, og du får utviklet positive ting om deg selv oppi hodet. Og så lærer du nye ting i naturen hver dag. Og det er jo kanskje en annen ting som jeg synes kanskje friluftsfolk i dag er dårlige til å utfordre seg selv på. Det å lære seg ting om naturen. Hva plantene heter, hva dyrene heter. Lære seg å fisk. Er det en skill som jeg kan anbefale alle å lære seg, så er det å fisk, både sommer og vinter. Ja. For der har du både veldig god mat, og det er gratis mat. Og så gir det veldig mye å... jakt eller fiske din egen mat og fløyen og steken og spisen, da er det liksom en sånn runddans. Ja, og det tror jeg også blir litt som faren til han, Richard Feynman, hadde sagt. Denne fuglen heter det og det, og på japansk heter den det og det, og ja, ja. På det språket heter den det og det. Så sier han, du kan kunne navnet på denne fuglen på 50 forskjellige språk, men du kan egentlig ingenting om hvordan den lever og hvordan den fungerer. Hvor lever den, hva spiser den, hvor legger den eggene sine hen. Ja. Ja, nei, det tror jeg friluftsfolk generelt kan utfordre seg på å lære ting om naturen. Det finnes jo en hel drøss med sånne enkle håndbøker. Ja. Og så,
vet jeg ikke hva du mener. Vi pratet jo på telefon, og da sa jeg jo det her, liksom, newtonsk matematikk. Ja. Det du kan lese deg til, kanskje, den stemmer inn til du når 90% av lysets hastighet. Ja. Og etter der begynner kvantefysikken, og også som Feynman sa, hvis du tror du forstår kvantefysikk, så har du ikke forstått kvantefysikk. Ja, men det er jo der du kan, sant, du kan sitte og se mønster i naturen, ikke sant? Som ja. Egentlig er helt tilfeldige ting. Så moralen er at alt er tilfeldig eller ikke. Det, vi tror jo, vet du, vi mennesker, gjennom at vi har mobiltelefon og elektriske biler, vi har rover på Mars, og så, at vi kan så mye. Men hvis Sahara da, til, på mange måter representerer den hele og fulle sannhet, så har ikke vi touchet et halvt sandkorn en gang. Nei. Og det er så mange ting som vi ikke forstår. Det er jo en ting forskerne driver fremdeles ikke får til, da. Det er hvordan dere store fuglefolkene klarer å synkronfly. Du har sett dere stærflokkene som lager sånne mønster. Det der får de ikke til å finne ut av. Og det er mange teorier, og en interessant teori det er faktisk at det er de driver med tankeoverføring. Ja. For måten de flyr på, den reaksjonsevnen de må ha, den er 25 ganger større enn en vanlig reaksjonsevne når en enkelt fugl flyr for seg selv. Og det der skjønner de ikke. Da. Det forskes på mange teorier der. Da. Så det er mange sånne små under i naturen som rett og slett ikke har peilingen på. Ja, og jeg tenker at Ann Feynman sa jo også, jeg husker ikke helt, jeg skal heller ha noen spørsmål enn å ha de feile svarene. Ja. Hver gang du finner svaret på et spørsmål, så kommer det til å komme et nytt. Og så må vi igjen huske på at veldig mye av den forskningen, den sannheten vi har i dag, den kommer ikke å være sann om 100 eller 200 år. Skal bare 200 år tilbake i tid, så trodde jo folk at jorda var flat. Så mye av den kunnskapen vi har i dag, den er ikke sann om 200 år igjen, for da har vi kommet videre. Så med en gang du diskuterer med noen av dem er 100% sikker på at de har svaret, så er jeg ikke sikker de har det. Nei. Så ikke sikkert at 2 pluss 2 er 4 om 200 år. Nei, det er sant. Men da har vi tippet en time, så ja. Jeg har ikke lyst til å plage deg, eller forhåpentligvis de lytterne man får etter hvert. Men jeg har lyst til å spørre deg om to ting for å avslutte. Ja. Hva jeg skal spørre neste gjest om? Jeg aner ikke hvem det blir. Hva du skal spørre neste gjest om? Altså, hvis du skal bli litt kjent med en ny person, da, så kan du jo nesten spørre litt sånn som du spurte meg, da, hva, fortell meg om ditt mørkeste øyeblikk, og fortell deg om ditt lyseste øyeblikk, så får du litt sånn, ja. Ja. Da får du vettet litt om hvordan den personen er blitt, eller ja, er blitt sånn som den er blitt, da. Ja. Vi er jo alle forskjellige, og vi er jo en annen type forskning er jo forskningen på arv og miljø. Hva som er viktigst, miljø eller arve, genmaterialet vårt. Det er jo en grunn til at vi alle har forskjellig personlighet. Så, ja. Ja, det har han Robert Sapolsky skrevet mye om, men det skal jeg ikke gå inn på nå da. Men, og så er det, har du noen oppfordring til... Du har jo pratet en del om å komme ut i friluftslivet. Og har du en klar oppfordring til dem som vil gjøre noe for sin mentale helse, som kanskje har sammenheng med friluftsliv? Ja, det er jo rett og slett bare å begynne å bruke naturen og nærområdene. Ta med deg litt mat og litt drikke, og om du bare kjøper en pakke med en pøls, dra ut en pass. Fyr et bål, grill den pølsa og spis den, og så bare la ting være helt stille. Og så er det jo, som jeg sier, det er jo ganske mange i dag som er voksne og som ikke kan friluftsliv. Og da finnes det jo egentlig mange aktører i dag som kan lære deg det, å være med deg og pushe deg litt, eller rett og slett lære deg friluftsliv. Og det kan også være en god måte å gjøre det på. Og så må man... Sånn friluftsmessig, alle er jo redd for noe.
må man av og til så må man pushe litt av dere rettslene sine. Hun som ligger bak meg for eksempel, hun er veldig, veldig glad i mus. Med hale. Så vi må, og når jeg vokste opp så var jeg veldig mørkredd. Det måtte jeg pushe meg selv på når jeg var 16, 15, 16, 17 år. Og for å bli kvitt det i mørkredsel. Så vi må kanskje av og til pushe oss litt selv, men må ikke pushe oss så mye at redselen går over til fobi da. Men at vi, ja. Så tror jeg kanskje jeg kan være sunt i sånn som sivilisasjonen er blitt, spesielt den som bor i by, at man kanskje øver på å være litt alene. Det tror jeg også er sunt. Og en av de tingene som jeg har lært meg i livet, det er jo det at du må lære deg til å stole på deg selv. Har du et problem i dag, så er det jo vanlig at da går du og spør noen. Jeg har det problemet, hjelp meg. Men ofte så sitter du selv på svaret, for det er du som kjenner deg selv best. Og derfor så har jeg jo vært litt forsiktig. Folk har jo spurt meg litt om dere med syken som vi har snakket om. Og det er nesten sånn at hver enkelt må prøve å finne sin egen metode. Og finne sitt eget friluftsliv. Og finne sin egen metode for å komme over dørstokkmila. Ja. Da takker jeg så utrolig mye for intervjuet. Ja, helt i orden. Det var bestandig trivelig å lage podcast i telt. Det er... Ja. Anbefales. Jeg var ikke redd for om du kom til å klare å prate en time. Det tok meg, to sekunder å vurdere. Og så vil jeg bare si det, liksom, det mulighetene dukker opp hvis man holder blikket åpent. Ja. Og det tror jeg det her at jeg sitter nå og prater med deg som er en ganske profilert figur. Jeg er jo blitt det. Ja. Ja. Men altså, jeg var bare ute på påskepatrulje med Røde Kors. Ja. Og så er det noen som sier at det er en kar borte der, så har bodd ganske lenge i telt, så jeg, ja vel. Og så treffer jeg deg, og så sitter jeg her, og så 3 dager senere. Og jeg har kommet i gang med podcasten som jeg ventet på sikkert 3-4 måneder å starte. Så mulighetene er der. Og så bare igjen, tusen takk til dere begge. Du som ligger bak her, hva var du het igjen? Sissel, ja. Og bak hver mann står en sterk mann, står en sterk kvinne, eller noe sånt i den graden. Så tusen takk for tålmodigheten til deg. Faktisk litt viktig det du sier der. Ja. Det er bra. Takk skal dere ha.